Graviditet og røntgen er et tema du vil møte som radiograf. Dette temaet skaper unødvendig bekymring og usikkerhet, både hos pasient og pårørende, og hos helsepersonell. Hvor mye stråling tåler egentlig et foster? Og hvor stor er risikoen for at fosteret skal få en stråleskade? Er det i det hele tatt forsvarlig å gjennomføre røntgenundersøkelser av gravide? Og hva gjør vi i akutte situasjoner hvor det er uunngåelig å ta en røntgenundersøkelse? Spiller det noen rolle hvor langt man har kommet i graviditeten? Og er det forskjell på om fosteret er med på bildet eller ikke? Er det forskjell på stråledosene i forhold til de forskjellige røntgenundersøkelsene? Gir CT-undersøkelse mer fosterdose enn en vanlig røntgen? Og hvor går egentlig grensen for at fosteret tar skade, hvis det i det hele tatt finnes en slik grense?